slaveriet fra morgen sene kveld. Bli så inderlig forbanna, men nå gjør en lite vel. Og kommer han sent i seng i alle, alle år. En surpeis er en takka som hun får. Det kunne handle om likestilling, men det ikke til det hjelp. Gjett hva han får høre når han kommer hjem i kveld. Det må du pina, det vaske klærne dine sjø. Jeg leier å gå i ruten mellom vaskebrett og kjør. Du får du pina, det vaske klærne dine sjø. Det må du pina, det vaske klærne dine sjø. Jeg leier å gå i ruten mellom vaskebrett og kjør. Du får du pina, det vaske klærne dine sjø. Hva hun svarte den dagen hun sa ja til gode åndedager fremfor presten. I alle disse årene har han hatt sitt tjenerskap, men endelig skal hun få en slutt på festen. For samme hva hun gjør for han, så er han like blind. Han ser ikke hva hun gjør og er en vaskemaskin. Du må du pina, du vaske klærne dine sjø. Jeg leier på å gå i ruten mellom vaskebrett og kjør. Du får du pina, du vaske klærne dine sjø. Du må du pina, du vaske klærne dine sjø. Jeg leier på å gå i ruten mellom vaskebrett og kjør. Du får du pina, du vaske klærne dine sjø. Nå må du pina, du vaske klærne dine sjø. Jeg leier av å gå i rute mellom vaskebrett og kjør. Du får du pina, du vaske klærne dine sjø. Nå må du pina, du vaske klærne dine sjø.